Og det verdensrekord det også. Det 2 verdensrekorder Carpin skal forsøke på. Og det bare andre forsøk, så han har altså 1 til. Pluss at han har ekstra verdensrekordforsøk i markløft på slutten. Ja, han har anledning til et 4. forsøk. Og nå tipper vi at samboer Hege Nilsen ganske så spent. Det I alle fall verdensmesteren. 27 år gammel. Ble verdensmester I 1985. Har blitt europamester I år. Det var I 82,5 kilosklassen. Og han veier faktisk bare 84,5 kilo. Og han den letteste av samtlige I den 90-kilosklassen. 90-kilosklassen betyr da inntil 90 kilo. Og allikevel han den desidert beste. Og så 373,5. Verdensrekord I markløft. Verdensrekord sammenlagt. Erik Carpin. Antydning til stopp underveis, men det godkjent. Og hva sier du nå? Ja, det helt fantastisk. Han utrolig sterk I avslutningen, og det jo kun en ting å si, det at vi gratulerer Erik Carpin med ny verdensrekord I markløft og ny verdensrekord sammenlagt. Men dette på grensa, dette helt på grensa til stopp midt I der. Det var snakk om 10 sekunder akkurat ved knærne. Han kom litt frempå, så vidt jeg kunne se, og dro seg veldig godt tilbake og kom fint I avslutningen. Men I alle fall så det et faktum 941 kilo sammenlagt og 373,5 kilo I markløft. Og dermed har han slettet 2 verdensrekorder. Ja, vi må se, vi ganske så imponert av denne 27-åringen. Og dette må da være som å hoppe etter Wirkola over Hansen. 3. forsøk. Siste løft I denne konkurransen. Og 295 kilo, men jeg tror ikke du får det godkjent, Ove. Gjør du det? Det var fryktelig tungt, og det 3 røde lamper. Og dermed så har vi vel ikke fått den avslutningen som Ove hadde hoppet på. 280 kilo blir han stående med I markløft, 772,5 kilo sammenlagt, og det blir nok et stykke ned på lista, Ove. Men, det var I alle fall ny norsk rekord I benkpress. Bare det ikke verst. Så det Tokiharu Maeda. Det siste forsøk. Og han forsøker på 315 kilo. Han har 3. plassen så langt. Hadde 310 som best og vil forbedre seg 5 kilo og forbedre sjansene til bronse hvis han får opp denne. 42 år. Og det tungt. Og han har ingen mulighet. Og blir stående med 820 kilo. Maeda. Laurie Butler, Australia. 315 kilo. Og hvis han klarer den, så kommer han opp på samme kiloantall som Maeda. Men dette klarer du ikke. Neida. Blir stående med 812,5 kilo. Var på 6. plass før dette siste løftet. Laurie Butler. Joa Hyttinen. Sniffer. Og åpner luftkanalene foran det siste løftet. Det ble visst de sterkeste laget for Hyttinen, som prøver på 325 kilo. Får du opp det, så det store muligheter for at du kan ta bronsen. Du går 5 kilo forbi Maeda. Men du kan ikke ta igjen Sylvester Anderson, som har 830 foran siste forsøk. Og slett ikke Carpin. Men det muligens bronseløftet. Skjønte Dominici kommer bakfra. Italieneren. Men Hyttinen, juniorverdensmesteren, 23-åringen, studenten. 325 kilo, det går opp. Nei, Joha, det gikk ikke. Det var nok 3 røde lamper. Det ble for tungt, og dermed så ble du stående på 815 kilo. Og da ser det ut som Maeda klarer seg bra I kampen om bronsen foreløpig. Vi ser løftet her I repetisjon. Totalt sjanseløst.
Floriano Dominici. Tredje forsøk. Og greier du 325 kilo, som det står med hvitt ned til høyre i bildet, i ditt tredje forsøk, så vil du få bronsemedalje på 825 kilo, 5 kilo bedre enn Maeda. Og misser du, så blir du nummer 4 på 817,5 kilo, som du står på nå. Dette hvite på hendene, det er magnesiumoksid. Ja, det er magnesium. Man bruker magnesium i hendene, og så bruker man talkum eller kort og greit barnepudder på lårene for at det skal gli lettere. Og Dominici, han tok bronse i VM i fjor i denne klassen. Der Maeda ble nummer 4. Kanskje skal historien gjenta seg. Hvis han får opp vekta her nå, så er han nummer 3 år også, og Maeda nummer 4. Får han ikke opp, så bytter de plass. Nei, det er bronse til Maeda, og det er fjerdeplass til Dominici. Så mye er sikkert, og det var alt for tungt for italieneren. Sylvester Anderson, siste forsøk, 332,5 kilo. Har 320 fra før. Og det er bare for moro skyld vi viser det, for han er sikret sølv uansett. Ja, ja, sølv på Sylvester Anderson. Coppin, tredje forsøk. 380 kilo. Og hvis han klarer det, så er det selvfølgelig ny verdensrekord igjen, både sammenlagt og i markløft. Da vil han gå opp i 947,5 kilo sammenlagt. Og da vil han ha smadret verdensrekorden. 10 kilo over den gamle tilhørende Mike Bridges fra USA. Satt i 1980, lenge før dopingkontroller var så strenge som de er på dette stevnet. For her blir det testet 35-40 løftere, og Coppin havner i alle fall helt sikkert i dopingtesten. 380 kilo. Det er verdensmesteren som løfter. Nei, det ble for tungt. Men Erik Coppin er altså klar vinner av 90-kilosklassen under VM her i Kongsteinhallen i Fredrikstad. Og vi ser så gjerne på at han ikke klarer 380, hvor det verden hva han har klart ellers, Erik Coppin. Og da ser medaljelista slik ut. Coppin altså suveren vinner, ny verdensrekord sammenlagt i markløft. Sølv til Sylvester Anderson, bronse til Maeda, Japan, og 9. plass. Og kanskje litt skuffende på Ove Hansen, men altså norsk rekord i benkpress. Og da står de på seierspallen her med Coppin tronende øverst, og han er en fantastisk løfter, Knudsen. Ja, det vil jeg si. Han har hatt en veldig god utvikling når det gjelder teknikken. Han har utviklet seg godt som styrkeløfter. Og det skulle overraske meg veldig mye om ikke akkurat Erik. Da er ball igjen i gang her i Kongsteinhallen, og det er danske flagg i bildet, og de begynner å applaudere, og det er ikke uten grunn, for det er yndlingen Søren Oldenborg som stiger inn på podiet, og han skal forsøke seg i knebøy, andre forsøk, 330 kilo. Han fikk underkjent 330 i første forsøk, fordi han ikke var djupt nok nede. Så skal vi da se på Søren Oldenborg, som er en av favorittene i klassen, 125 kilos altså. Ned med det. Han er på grensa igjen.